Og Kjell Oskar, han har skrivet denne tilegna Amnesty i 1983, og han har diktet den på en lest av salma «Jeg råder vil alle i ungdommens dage». Men han har gjort noe ganske genialt, synes jeg, fordi han har lagt ordet i munnen på ungdommene, som sier til deg som har makta at det ikke for sent til å tenke seg om. Jeg råder vil deg som har makta i væra, at deg nå i tide må tenke seg om. Som trugar våre klode med bomba og svära, og trur det er deg som skal i halla Guds dom. Kven ser ei jord som frys, og då vil sløkje lys. Når dagen er omme, en ny dag skal komme, det ikke for sent til å